Ja, da driver kamer og oppdaterer Kasper! Der. Kasper! Ja! Hei! Hei alle sammen, og velkommen til videovlogg. Jeg skal opp til Nordic Screens for å filme med Truls. Litt usikker på hva jeg skal filme. Noe spennende, som det alltid pleier å være. Så nå er det ikke så lenge til vinteren har, altså vinteren kommer, så det er på tide å ta buss, fordi det blir mer kaldt å stå på mine Ninebot nå. Så da må vi da gå bort til 30-bussen, som er ikke så veldig langt unna der jeg bor egentlig, så dette blir gøy. Hei, jo, det går bra. Det går nydelig bra. Det er litt spennende tider, det må jeg si. Fordel? Nei, som sikkert flere av dere har sett på kanalen min, så har jeg jo nå i en sånn form for forandringsfase, eller jeg i hvert fall tipser, eller hinter om at jeg har lyst til å gjøre noe nytt. Så jeg vet ikke hvor jeg kan vise, men vi prøver i hvert fall å liksom finne nye måter å se ut på, da. Hvis vi kan si det på den måten der. Så du og jeg, Kasper, vi kommer til å måtte gjøre om på litt ting. Det er gøy å gjøre om på ting. Det blir bra. Det er kult konsept. Blir det. Ja. Så er spørsmålet, skal man gjøre det i dag, eller skal man gjøre det vente til, håper jeg. Ja, det er ting. Hva føler du selv, da? Hva sier hjertet ditt? Jeg vet ikke. Følg hjertet ditt! Altså, det vil jo bli en form for... Hva skal vi si da? Det vil være gøy å allerede komme i gang med det nå. For da får man en feeling av det. Men jeg synes det blir litt sånn der... Det blir litt plutselig da. Blir det litt rart, mener du? Begynner at du har noe annet som skal... Eller? Du har ikke noe annet som skal komme ut, har du det? Fremover tid nå? Altså, all det ideen du har... Når det gjelder Trulstorsdag, så er det liksom ikke... Har den der sabla planen, da. Der... Ja, da driver vi kamera og oppdaterer Kasper! Der. Kasper! Ja! Hei! Nå driver jeg og prøver å filme noe her, og så kommer du inn og forstyrrer. Ja, men jeg er mye gøyere å filme. Se nå. Se nå, jeg kan gjøre noe. Se nå. Jeg fant noe tøft i øynene, skjønner du? Jeg fant noe tøft i øynene, jeg drev lett gjennom tingene mine. Ja. Jeg fant noe fantastisk, noe. Se nå. Vent, to sekunder. Jeg har funnet. Ja, det blir reset, da. Et nytt par med briller. Det så kult ut, da. Aha. Dette her er raske briller. Men du vet at vinteren er på vei, ikke sant? Jep. Og da må du ha solbriller. Det må det, ja. Ja, hvis du ikke har solbriller på vinteren, da kommer uteliggeren og knivstikker deg. Jeg trodde det var sånn at solbriller på sommeren, ja da. Nei, fordi det folk ikke vet er at når det er sommer, så kommer snø på bakken, og det kommer snø. At det reflekterer sollyset inn i øynene dine, så du blir snøblind. Ok, kamera kjører. Kjører. Jeg har ikke lyd oppå. Hei! Ja! God dagen! La oss gjøre noe nytt. I dagens episode av Truls Show, jeg forteller hva som har skjedd i livet mitt. Vi sjekker postkassa, om det er noe brev. Vi tar en tweet opp til Nord, ved Voldelig Ole. Og jeg svarer på spørsmålene deres i Spør Truls. Og som dere også har sett, men Truls, skal dette her fortsatt være på torsdager? Vi må se, jeg skal se om jeg finner meg en ny dag som vi kan kjøre dette showet på. Men for å fortelle hvorfor jeg har... byttet til navnet Truls Show og ikke Truls Torsdag, er fordi da kan vi gjøre mye mer og mye mindre avhengig av hva jeg har tid til å gjøre, right? En ting som kommer til å forandre seg litt med dette showet her, er at, som dere allerede ser, er at det allerede er visuelt awesome, right? Jeg har gjort en helt ny, og kommer til å gjøre en helt ny, jeg håper å si banner, jeg kommer til å gjøre en ny profilbilde, jeg kommer til å gjøre en god del nye ting på kanalen, som kommer til å, håper å si, eksplodere hjernen min, håper å si. Og hvis dere liker det, sørg meg, ta en tommel opp på denne videoen her. Og for å liksom betale inn regningene her, så må vi jo selvfølgelig kjøre en liten reklamepause. Jeg er tilbake ganske straks. Og dere vet at i Truls og Torsdag så hadde vi Spør Truls. Ikke tro at jeg kommer til å fjerne det. Vi skal kjøre Spør Truls.
Ja, alle sammen, da er dagen over, og nå er jeg på vei hjem. Jeg skal ta bussen, spise mat, og kanskje jeg tar og streamer litt senere. For det som ser på denne videoen her, så har jeg allerede streamet. Helst så kommer alle denne stream, men jeg har planer om å streame. Jeg har lyst, men jeg er litt usikker. Uansett, jeg håper dere likte videoen her. Hvis du gjorde det, ta og lik videoen, hashtag tommel opp, så pleier jeg å si kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er det du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.